utvikle det videre. Parkering i fjell er nødvendig og flott for å få realisert områdene, det skjønner jeg at dere holder på med. Og så har Vestlandet har på en måte næringsdynamikken. Det mangler kanskje litt næringsdynamikk på Sørlandet, men det er ikke helt sikkert. Hvis du ser på Kristiansand, så har da Bjarne Skeie skapt altså den situasjonen at vi har 70% av hele verdens leveranser av borestyr til offshore-sektoren. Og hvis du går til Arendal, så har Arne Smedal skapt på en måte at vi har 70% av verdens produksjon av oppkoblingsutstyr til lasting og lossing av olje og gass. Og så har kaptein Sabeltan i tillegg. Men det er ikke så mye som skal til, folkens, for å fylle 50 000 kvadratmeter. Dette er ingen svær oppgave, altså. Og da må du være bevisst at du skal ha igjen for de kvalitetene du faktisk sitter på. Sørlandet har etter min mening mer enn nok dynamikk. Og da må jeg nesten ta en liten historie hvorfor jeg er opptatt av Torskholmen. I dag heter Aker Solution. Før det het Aker Solution, så heter Aker Kværner. Før det het Aker Kværner, så heter Aker Maritime. Og før det het Aker Maritime, så heter Maritime Group. Der var jeg konsernsjef. Så jeg satt og ledet Maritime Group fra Kristiansand i 5 år. Og da hadde vi i og for seg hele Maritime Hydraulics og hele Kristiansands miljø. Det var i og for seg mitt gamle miljø. Og da var jeg opptatt av å se på ulike alternativer for å bygge satellitter til en suksesshistorie. Og en av de stedene hvor jeg så på en satellitt for et hovedkontor, eller for et kontor som ekspanderte i Kristiansand innenfor borestyr, det var Torskholmen. Torskholmen mener jeg er god nok til å kunne utnytte det arbeidsmarkedet som nå blir ett arbeidsmarked med den nye E18 i bakgrunnen, hvor det ikke tar mer enn 5 minutter å kjøre fra Kristiansand til Grimstadsund. Så her er det noen muligheter som ikke var der før veiene kom, som gir en tilgang til et svært arbeidsmarked, og som er utrolig interessant, fordi det er en stabil arbeidskraft, og det er kompetanse, tung kompetanse på begge sider. Det er altså verdenskompetanse i Arendal og Kristiansand, og som tjener grost med penger, som deles eid av utlendinger og deles eid av nordmenn, men som trenger på en måte avlasting for sine plasseringer. Jeg vil ikke se bort ifra at hvis jeg fremdeles hadde vært konsernsjef, så hadde jeg kjøpt Torskholmen for lenge siden. Så det siste jeg har å si, det er at kommunen har for mange hatter på hodet. Altså, ordføreren, som er en tidligere bekjent, er jo på en måte, jeg har stor tiltro til han, men det å være grunneier, bortfester, utbyggingsparter, reguleringsmyndighet, avtale mot parter, utbyggingsavtaler og beslutningstager, det er rett og slett for mye på ett hode. Og særlig hvis han får hodepinne. Slik at han må spre dette på flere, slik at han får noe å bryne seg på, slik at han får noe, på en måte, noen spenningsmomenter. Der hvor det er så mye makt, så må det også etableres motmakt. Der hvor det er så mye, på en måte, hva skal jeg si, hierarkisk strukturgjennomføringskraft, så må det også være litt kreativ nettverkskraft som på en måte kommer opp med andre typer løsninger. Lykke til!